Og jeg vet seriøst ikke hva jeg skal gjøre med livet mitt. Jeg hadde en skikkelig anfall rett før 12, 2 på 12 på søndag, på eller nyttårsaften da, 2 minutter før 12. Nei, jeg må prøve å kontakte noen. Snakke med noen venner mine, hvis de gidder, hvis de skjønner det. Og hvis du, hvis jeg har sendt deg melding om dette her, og du ser den, den videoen her, og jeg sendte deg en snap, så må du vite at dette var et hint for at jeg trengte hjelp. For de to jeg pleier å sende dette til, pleier å ignorere meg fullstendig. Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. You can say whatever, baby, I don't care.
Darling, you send me, I know you send me, darling, you.